Skip ahoy! Alle mann til pumpene! Ai, ai, skipper! Pinshow! Har du lyst på båt? Gjør et søk på for eksempel speedbåt og trykk lagre søket, så blir du varslet når nye speedbåter dukker opp. Hvis du er født etter 1980, så må du ha båtførerbevis hvis motoren er større enn 25 hestekrefter. Hvis du ikke kan så mye om båt og føler at du er på dypt vann, ta med deg en skikkelig båtvenn på visning. Aldri kjøp eller selg en båt uten en kjøpekontrakt. Aldri! Det siste og kanskje viktigste tipset, selv om det skrives jacht, så uttales det jåt. Den observante seer har kanskje lagt merke til at vi har på oss maritim bekledning, og det er fordi vi befinner oss på denne seilbåten som akkurat nå ligger ute for salg. Ja, og her bor Helle. Si hei, Helle. Hei. Nei, jeg er jo en sinnssykt fet crib. Ja. Du har en båt-crib. Vi må jo gi seerne våre en to-de-båt. Inne i seilbåten så finnes det tusenvis av rom som du kan kose deg i. Som for eksempel den avslappende, deilige salongen. Eller ta en lur i gjestebugaren. Ja, så her er altså toalettet. Nei, ikke gå inn der. Nei. Da driter vi i dasen. Den er du med på. Tok den. Dette kjøkkenet er så vidt stort nok til å steke en grandiosa. Men Helle, her har du en kjempeåpen kjøkkenløsning. Pluss at du sparer så mye på bord at du kan bare vaske champagne. Brus. Champagnebrus. Å bo i en båt ble kanskje ikke helt sånn som Helle hadde forestilt seg. Nei, men hvis båtlivet kan være noe for deg, så kan du jo klikke her. Gjør det! Pinshow! Man kan nesten få sjøbuk av alle de ramsalte maritime annonsene på Finn. Her kommer ukens toppliste. Først ut er denne sjarken for alle som hater å være på sjøen og å være i vater. Har du både bil og båtlappe, men kun råd til ett kjøretøy, så har vi løsningen her. En luftputebåt! Til slutt så har vi denne ubåten. Et røvekjøp for deg som ikke klarer å bestemme deg for om du vil ha innlagt eller utlagt vann. Jeg er fortsatt i salg, altså. Da kaster vi loss fra Finnshow her i dag. Hvis du har lyst til å se mer, så kan du trykke her. Eller her.